Dra hit. Dra hit. Ikke tvil på det. Dere kommer ikke til å angre. Man angrer ikke. Det er det beste som finnes. Det beste med å være med på sånn friluftscamper er at man får masse nye venner, sånn som han er her. Og du får jobbe med masse gøy teater og impro og gå på stagefight og musikkvideo. Det er kjempegøy, og det er nydelige folk som er helt like som deg. Og det er veldig koselig og sånt, på kveldene, på rommet og sånt. Det er veldig gøy, så jeg anbefaler på alle. Jeg har jo holdt på med Minus Madness da. Supergøy. Og latterkamp hver gang. Ja. Vintercamp har vært veldig gøy og veldig lærerikt. Man går veldig utenfor komfortsonen. Men det er veldig masse flotte mennesker, så det er veldig trygt miljø. Så ja, det er det. Og så, selv om du kanskje kommer hit alene, så blir du veldig lett kjent med nye folk. Fordi de er så inkluderende og sånn. Og så har vi veldig dyktige instruktører også, som lærer oss veldig mye nytt. Så vi har lært veldig mange nye teknikker og sånn etter hvert. Så er det et skikkelig gøy opplegg vi har her på Vintercamp. Du får utrolig gode minner og veldig gode venner som varer resten av livet. Dritgøy. Det er kjempegøy.